Stavanger-kameratene er muligens like store i Rogaland i dag som Hans Petter Hansen var i sine glansdager. Lørdag kveld var Stavanger-kvartetten hovedattraksjonen i konsertteltet. Bare så du vet det, sparer dere den til slutt, eller hvordan gjør dere dette? Forventer å se. Kanskje røve alt med en gang, men den kommer nok ut i der en gang. Vi sparer den helt til slutt. Det var Stavanger-kameratene det i Skudenes 2019. Her sitter gjengen. God morgen. God morgen, god morgen. Husker du godt, Kjartan, den Skudenes-konserten? Ja, den Skudenes-konserten var, det var vel galskap satt inn i et telt, tror jeg. Hvis jeg ikke husker helt feil. Nei, det var en utrolig fin opplevelse det. Ja. Fin opplevelse går ut fra at dere hadde her i festiviteten i går. To fullsatte konserter. Ja, det var en kjempeopplevelse. Det er alltid sånn når du spiller to, så er det sånn litt på forhånd, tenker du, åh, klar med det, orker med det. Så blir det bare stigning utover kvelden. Så det var helt, men bare si tusen takk til Haugesundspublikummet, helt innertid. Ja, konsert nummer to blir alltid den beste, eller? Har en tendens til å gjøre det, enten fordi... Jeg synes den første var best, faktisk, men jeg er... Ja, ok. Okay. men stemmer det at dette var de to første konsertene dere har hatt i Haugesund? Dere ble jo stiftet i 2015, eller hva det var? Ja, merkelig at vi aldri har spilt her. Det var på 10 år. Så, og vi merket også at det var sultne folk der ute. Så. Jeg merker ikke forskjell på Haugesunds publikum og CD-ser eller folk på Bryne eller hvor det må være. De er fantastiske oppe. De liker det her. De spiller oss mye på radioen, jeg har forstått. Ja, det gjør de, absolutt. Hvordan er det nå i koronaen og sånt? Ble det helt sånn svært av da konsertene måtte avlyses og så videre? Ja, altså, det ble jo ganske mye avlyst, men så fikk vi jo litt hjelp av våre gode kulturministerer, så vi reiste ut på sånn kulturhusene og fikk spilt litt for... Ja, vi var vel nede i 20 mann faktisk på Vulkan i Oslo, men... Så nå skal vi til Vulkan i morgen, så nå er det vel utsolgt der, så det blir veldig kjekt. Ja, det er vel egentlig strengt at i kveld. Nå går det litt, rundt for oss nå. Ja. Døgnvillig, ja. Det er mye på veien, vet du. Nei, i 2020 så ble absolutt alt avlyst, og det var litt sånn hardt slag i trynet. Men i 2021 så har vi hatt en sesong som har vært egentlig veldig bra, og vi har for første gang måtte lære oss til å spille for et sittende publikum, sånn som her. Og det som er gøy, det er at da oppdager vi at Tommy er stand-up-komiker, og Glenn har talenter i den retningen. Og... Meg da. Ja, hør. Og Kjartan kan fortelle om turen karrieren sin. Og, men det som jeg merker nå, Kjartan, at jeg sliter når jeg møter folk. Hvordan skal jeg hilse? Skal jeg våge meg frem med neven? Hva gjør jeg? Du hadde en episode, hva det går, det? Ja, jeg hadde en episode i går når jeg kom til denne vakre byen og skulle hilse på en av de, jeg holdt på å si innsatte, men de er vel gjerne ansatte på festiviteten. Og det har jo blitt sånn at enten så skal du kjøre en Knuckle 5, eller så skal du kjøre tilbake på den, og den har jo blitt litt sånn, er vi der, og da når du møter en person som er motsatt av deg, så blir det at jeg går jo mot med en sånn, mens han kommer med en sånn, og rett før vi skal hilse, så skifter jeg til den, mens han skifter til den, så blir det en sånn håndhilsing. Så det var altså rett og slett ikke en icebreaker engang, det ble bare pinligt. Sånn stein, saks og papir. Ja, det ble sånn. Så det er jo noe spor som kommer til å sitte lenge, tror jeg, på folk, men vi er jo tilbake og klemme igjen og kose oss selv om koronaen skyter fart, og i går så var det utrolig fin, veldig fin stemning. Så. Jeg tror folk var klar for dette. Den neste store konserten, neste svære konserten dere skal, det må vel være på Vikingstadion til sommeren, nok en Mods revival? Ja, vi har vel håpet på at vi skulle få varme opp igjen, vi har gjort det en gang før. Og så fikk vi vel vite det for en måned siden, en måned siden. Ja. Og det var høydepunktet, så nå har vi noe å glede oss til neste år, og det blir kanonkjekt. Det vil jeg tro. Jeg har en video her fra sist gang dere spilte på Vikingstadion. Det var jo foran Mods da. Bare at dere skal få et inntrykk her, hvis jeg klarer å finne frem til starten. Det er en kar som dere kjenner her innledningsvis. Skal vi se her. Jeg har en liten påstand da. Han er ganske drøy, men Stavanger-kammeratene.
Hvis de fortsetter å ture frem nå, de kan bli de nye Mods. Sånn at vi om, ikke 37 år, for da er jo Glenn Lyse 119 år, men om noen år så kan det være at det er de vi står her og heier på stadion. Er det sånn at dere får frysninger når dere ser det igjen? Ja, ja. Og jeg, det øyeblikk, altså det er rart med de øyeblikkene, for at de går så fort, og så er ikke kroppen klar for dem. Men jeg husker jo når vi sto på scenen, det tror jeg vi har fanget på en film også, men jeg husker jeg så borte Glenn, på Glenn, når dette skjedde, allsangpartiet, det var 25 000 som sang, bare så du vet det. Så så jeg borte minde litt om han hekkeløperen, verdensmesteren vår, som fikk den der. Oh! Jeg husker jeg så på, hva skjer nå? Så står vi og kikker på hverandre, så er det sånn 25 000, så brøler ut sangen. Og det var jo på en måte sånn, om det ikke var turning point for oss, så var det sånn, Jesus, nå har vi klart det. Ja. Men det er ikke nært du likevel å spille for 400 i festiviteten, altså? Nei, absolutt ikke. Og det er jo det vårt band er bygd opp på, det er jo folk. Så vi skal jo ut og glede folk, og hver gang vi ser en eller annen slags mennesketype sitte, enten og grine, eller lere, eller danse av vår musikk, så er jo det er jo derfor vi er der. Så om det er 400 eller 25 000. Du, hvem er det som mest julete av dere? Det tror jeg er Tommy. Er det det? Ja. Nei, jeg tror ikke det. Men jeg er glad. Jeg har en hjemme som er veldig glad i jul. Så... Han pynte katten også med sånn julesløyfer. Du skal jo på juleturné. Du skal jo på sånn synge julesang. Ja, jeg skal faktisk på juleturné. Jeg skal faktisk opp her og spille i vår Frelsers kirke, er det det heter? Ja, men jeg fikk med snekken det også. Ja, så det... Grunnen til at jeg spør, nå nærmer slutten av sendingen også, og jeg var i Skudnes på onsdag, var det. Og der, liksom, den der store blomsterforretningen i Skudnes, de har en sånn fast tradisjon at de har juleåpning, første onsdagen er det vel, i november, og det var utrolig koseligt å være der. Skal øyeblikk sette over til den. Men siden vi avrunder samtidig dagens frokost-TV, dere artister er så gode på å si litt sånn samtidige ting, så kan dere si god helg til... Seerne våre ser, vi klarer dere å synkronisere litt. 1, 2, 3. God helg og jul. God jul. God påske. Godt nytt år.